Eller hva om vi stikker opp på hytta? Tommel opp! Yes! Det fra William på utvikling. Han har sendt et bilde av snabelen sin. Jeg beklager, men jeg får gå her for vi har funnet ut her. Kler dere. Jeg har vært innlagt i 3 år. Psykiatrisk. Men man slipper ikke ut med mindre man frisk. Hvis du ikke forsiktig, så kan steinen forandre det. Da jeg skulle dra, så hørte jeg noen lyder. Stemmer fra kjelleren. Jeg har rett. For Edmund så er det bare forsøksdyr alle sammen. Det hadde vært deilig å være død. Hvorfor hadde jeg rett? Du er fullstendig galt.